Konrad Espejord startet opp sin landhandel i Dyrøy i 1914, og om to år så er bedriften 100 år. Men i dag kan du besøke en hypermoderne byggevareforretning, med fire ansatte og kunder over hele distriktet. Hos byggeren finner du alt det du trenger til nybygg og restaurering. Og butikken, jo, den finner du rett ved hurtigbåtkaia i Dyrøy. Velkommen til Byggen Brøst og Båten. Bli med inn så får dere se på den nye butikken vår. Nå skal vi se litt på resten av butikken. Her har vi da en vegg med elektrisk verktøy til både privatforbruker, og vi har også en del proffverktøy. Videre så har vi alt tilbehøret som du trenger til verktøyene dine, og en god del av håndverktøy. Det du måtte trenge for å få gjort jobben. Så har vi nå en liten kaffekrok her, der du kan slå av en prat og få last i det du ønsker av brosjyrer. Og diskutere pris. Og diskutere både priser og hvem som fikk størst fisk i helga. Det var noen hensikkespris. Så har vi også prøver på farger. Vi har litt fargekart. Og vi har alt du måtte trenge av maling, både innvendig, utvendig, vi har bunnstoff til båter, lim, og alt du måtte trenge for å både montere og henge opp og feste. Her ute på trelastlagret så har vi alle standarddimensjoner i material. Vi har også en god del ustandardiserte dimensjoner på grunn av at vi satser såpass mye på rehabiliteringsmarkedet, siden vi jo tross alt er en hyttekommune. Vi har jo også alt det du trenger for å både bygge og pusse opp inne, med både veggplate og takplate, takpanel, liste, vanlig panel. Det kommer bare an på smak og behag. Ute har vi jo også alle dimensjoner i impregnert material. Velkommen opp til andre etasjen. Der skal vi ha utstilling av kjøkken, bad, garderobe og gulv. Gjennom byggenkjeden så har vi da fått avtale med Marbodal kjøkken, der vi selger byggen sitt eget kjøkken som heter Forestia. Der er foreløpig bare fem varianter, men fra høsten av så kommer vi med fullverdig kjøkken med alle forskjellige variantene på det. Og det er et moderne, ordentlig kjøkken med demping i alt av skuffet. Alt av dører demper på seg, ingen slutt på slamring. En fin vinhylle som dessverre er tom nå, men den går an til å fylle opp. Så har vi garderoben. Med alle forskjellige frontene på. Og der er jo en masse å velge av fronter på den. Gode skyvedører, selvfølgelig med demping i alt av skuffet og alt av skapdører og alt sånt. Ingen som slamrer, ingenting rabalder der. Så har vi gulv fra Allok. Forskjellige typer, det er laminatgulv. Alt det her i forskjellige kvaliteter, alt fra den typen som du nesten kan legge i garasjen og kjøre med piggdekk på. Til dem som omtrent bare høyer på et soverom. Så har vi dørre. Diplomat sine ytterdørre og innerdørre. Det er fine dører, det har med de nyeste låssylindrene i, med sånn Leave Home-lås som du egentlig låser på litt spesielle måter for å hindre innbrudd. Vi har hyttedører, og vi har innerdører av forskjellige sorter. På bad så har vi da fortsatt byggeren sitt bad. Der er forskjellige typer, her er en dobbeltservant. Selvfølgelig med demping i alt av dørre og i alt av skuffe. For å slippe slamring. Så har vi en litt enklere type. Så har vi Dansani sett som er det dyreste badet vi har på markedet. Fortsatt med demping i døren og alt, så hører med på et nytt bad. Baderomsinnredningen. Osfjord sine innredninger. Slår dem sammen så tar de ingen plass i en dusjhjørne. Og dusjkabinett og toalett. Alt det du trenger. Vi har rørdeler,
alt som skal trenges både til nybygg og til renovering av eldre hus. Vi har overganger fra gammeldags gjengedeler, og vi har loddedeler, og vi har klemringdeler. Så har vi alt det som trengs, altså vannbatteri og blandebatteri til dusj og til kjøkkenbenk og alt. I det hele tatt skal vi prøve å være en helt full profilbutikk med det som trengs. Kristian, du den som fagmann her og kan det aller meste. Nå har du vært og sett på et tomt som jeg kjøpt med dyrøy og skal sette opp et hus. Du skal levere til meg, og kan du levere meg komplett alt som skal være fra grunnmuren og ned? Ja, da, vi kan levere det som måtte være behov for i en sånn i en grunnmurspakke der. Ja. Fra rørdeler og alt som skal til i. Regner du fast pris til meg sånn at jeg vet hva banken må betale? Da kan vi regne pris på deg på komplett mulig. Men Kristian, nå er det jo sånn at det er ikke lov å legge ned hverken det ene eller det andre. Du må ha alt godkjent når du skal, i hvert fall det skal under bakken. Får jeg hjelp til det fra deg også? Da kan vi hjelpe deg til meg, ja. Ja. Vi har de tingene som skal til der. Ja. Har dere noen samarbeidspartner som leverer varer til dere fortløpende her på byggen? Det har dere selvfølgelig. Det har vi, ja. Vi får varene. Det går ganske greit å få til veis. Det vi ikke har på lager her, det går bare par dager. Til i uka så har vi tingene på plass. Men Kristian, hvis jeg står nå en kveld med dugnadsgjengen min her borte på tomta mi og mangler 14 lekesteiner, kan jeg komme klokka 8 på kvelden og ringe til deg, så kommer du og hjelper meg? Ja, da, det går bra det. Ja. Vi er fleksible på det området. Ja. Når jeg skal begynne over grunnmuren, kan dere hjelpe meg der? Selve huset, har dere noen forbindelse der? Det har vi også. Vi kan levere både til hytte og til hus. Jeg har vært inne på lagret, Kristian, og sett og tjua. Du har ikke vært følt med. Jeg har vært og kikket litt. Jeg ser du har jo enormt med rørdeler og alt mulig her ute. Ja, vi har det meste som skal til, fra fiskeutstyr til rørdeler. Og, vi er gode på de tingene vi holder på med, ja. Så det du sitter og sier, det er nesten som en liten krambu her. Her finnes alt mulig inne. Det finnes faktisk alt vi har som det er behov for i. Men hva det betyr for deg å få din nyoppussa butikk her, og ikke minst for kundene? Har du merket at det kommer flere innom her og kikker og ser hva du har å tilby? Det er jo det, ja. Det er blitt en bra forandring på butikken, ja. Det er det. Og mer oversiktlig og mer varer og slike ting. Og det er et fint lokal i dag. Har dere sett nødvendigheten å forandre litt på åpningstider og sånne ting, spesielt på sommeren? For jeg vet det er jo masse sommergjester som kommer til dyret og kanskje kommer på fredagskvelden og har lyst til å jobbe litt i helgen. Ja, da, vi har litt lengre åpningstid, men det er jo på lørdagen det. Men vi er fleksible om kvelden da, hvis det skulle være behov for det. Jeg ser på utsiden av selve butikken, så ligger det en del material. Og hvordan er det med det? Får man kjøpt material eller bestilt material her hos dere, sånn som impregnert hvis man skal lage seg en veranda eller et eller annet? Ja, da, vi selger utrolig mye verandemateriale av beste kvalitet. Altså. Vi har ikke ansortering og tredje sortering og slike ting. For det er bedre å betale litt mer og så få en flott produkt til slutt. Og så har du jo kvisket til meg at hvis jeg har et lite teknisk problem som jeg har lyst til å løse, som ikke jeg klarer selv rent sånn byggeteknisk, så kan jeg komme til deg, Kristian, så løser du det for meg. Du skjer til å ordne. Vi kan ordne det, men vi kan finne løsninger på de fleste tingene her i. Ja. Og kan være behjelpelig med oss og skjære til og ordne det som måtte passe. For det er ikke til enhver tid at alt, særlig gamle hus, at det er like dimensjoner på alt. Så det hjelper vi til å finne løsninger på ting. Det er det vi er gode på. Hva det betyr det, Kristian, for kundene at dere har sikkert fått tilbakemelding på det? Hva det betyr for kundene med den flotte servicen dere gir dem? Ja, vi har fornøyde kunder. Det har vi merket, og det har vi hørt på en kundene at vi er. Og det har gjort en del undersøkelser på det, og vi ligger veldig godt an i løypa der. Da får jeg håpe det utover sommeren at du renner deg svett hver eneste dag du er på kontoret, at alle blir fornøyde, og ikke minst dere som driver forretningene. Ja, da, det, vi renner oss svett hver dag egentlig, og så vidt vi har tid å ta ferie i løpet av sommeren. Det er et problem å ta den. Dere får i hvert fall ha god sommer. Ja, takk skal du ha.